og velkommen til min kanal og en helt ny serie på kanalen min som jeg skal starte opp nå, og det er en challenge, Black Widow Challenge, som jeg har da fått tips fra en av dere på å teste ut. Så det kan bli veldig spennende. Her har jeg laget en sim. Jeg har kalt for Victoria, The Black Widow. Så det jeg tenkte å gjøre nå, det er også rett og slett vise dere litt hva slags litt sånn klesplagg og sånt som jeg har gitt henne. Og så har hun da etter reglene fått ambisjonen serieromantiker, som dere ser oppe i hjørnet her. Og hun har også fått tre personlighetstrekk, og det ene er romantisk, og så har hun fått sjalu og snob. Det som jeg så når jeg søkte på regler på den challengen her, så var det forskjellige regler. Den ene challengen, da sto det at man kunne ha sjalu. Men en annen, i et annet reglement så sto det at man skulle ha materialistisk. Men det er da for sent nå da, så nå har jeg valgt de tre trekkene her. Og historien bak The Black Widow, som jeg har finnet på, er at hun var gift med en veldig rik mann. Og hun hadde ingen arverett, så når han da gikk bort, så fikk hun ingenting igjen av penger, eller hus, eller noe. Det var faktisk familien hans som tok over alt. Det var en ganske tragisk hendelse for henne, for hennes del. Og hun endte opp med at hun måtte starte helt fra scratch. Så det er også en av reglene. De skal ikke starte opp med, et hus, et starter home. Og det her er laget til henne. Klesplagg, da har jeg gitt henne ganske mange antrekk. Jeg har gitt henne dere her, blant annet. Og et som er litt mer dristig. Og er jo på jakt etter menn. Og ikke bare en mann, men flere. Det er det da challengen går ut på. Jeg skal forklare litt mer om challengen når vi kommer inn i huset hennes. Men her har vi i hvert fall det. Og antrekk på formelt så har jeg valgt en rød kjole. Og en rød brudekjole. Fordi at hun skal jo da finne seg en som hun da kan gifte seg med. Og så har hun fått en bare enkel svart kjole. Så hun har litt å velge mellom der. Treningsantrekk, bare enkelt. Undertøy er litt dristig, om man kan si det sånn. Og så er det da partyantrekk, der valgte jeg bare ett. Og her har vi badetøy. Hun er litt klær seg mest i svart og rødt, som jeg har liksom bestemt da. Hun skal være litt dark, the black widow. Og her har vi da for kaldt vær. Så da tenker jeg rett og slett å bare hoppe inn i spillet og vise dere huset som jeg har laget til henne. Og da også et nabolag. Jeg har bygd opp nabolaget fra scratch. Newcrest har jeg brukt, så det skal jeg også vise dere. Der har jeg bygd opp Newcrest nabolaget for denne anledningen her, eller challengen her. Fordi at jeg tenkte at jeg må gjøre litt sånn forarbeid med å kunne ha litt nye folk i den verden her, sånn at hun kan treffe på sine potensielle partnere. Her bor hun, i det røde huset, mørke huset her. Der bor The Black Widow. Og hun har en nær nabo, en som heter for Custard. Det er noe jeg fant på galleriet. En herremann. Og han er da nabo. Jeg skal ikke gå inn på detaljer på hver enkelt familie og sånt, for det får vi se litt på veien. Jeg har laget en liten sånn story bak det, så jeg har ordnet litt ekstra med de forskjellige. Her har vi også en mann som heter for Lien, og så har jeg lagt til en liten grønn kafé, en sånn helt for seg selv, ute i skogen, skulle jeg ta si. The Greenhouse Café, og den har jeg også finnet på galleriet, og lagt til en dog park. Det gjorde jeg egentlig bare fordi at, ja, en sånn dyre plass til å treffe folk med dyr, og en veterinærklinikk der. I sånn tilfelle hvor The Black Widow ønsker kanskje å skaffe seg kanskje en katt, eller et eller annet sånt. Eller en hund. Og så har vi restaurant. En restaurant der, og at med der så bor det også en som heter King. Det er en karakter som jeg har laget. Og så Grey. Og det, ja, for dere som lurer så det er Christian Grey fra The 50 Shades of Grey. Han har jeg da laget og plassert i det store huset her. Det er en story bak denne her også. Og cocktailbar, en herremann som heter for Gran. Jeg har laget litt forskjellige mannfolk, sånn at vi har, ja, litt å plukke i. Og så er Trinity, en familie som jeg også har laget selv. Mor, far og to tenåringsbarn. Og her på andre siden er et stort hus, litt sånn moderne hus, der bor det en familie som heter Dahl. Og
mann og dame som da gift. Og lagt et spa og treningssenter. Så nå tror jeg egentlig vi har veldig mye på stell her. Så da skal jeg bare gå inn på huset hennes, vise dere litt der. Og så skal jeg fortelle dere mer om reglene i den challengen her. Da var vi på plass i huset til The Black Widow. Her har jo naboen faktisk, han står faktisk der. For et navn. Reginald Custard. Det var litt av et... Jeg har forresten prøvd å teste ut eller MC Command Center. Har jeg lastet ned. Det er en mod som jeg ser at det veldig mange som bruker. Jeg tenkte bare jeg skulle ha den. Ja, i tilfelle at det kan være artig å bruke i storytime, altså i en serie eller noe sånt. Gjør ting litt mer interessant. Men jeg har ikke lært meg å bruke den enda, så dere får ikke ha noen høye forhåpninger på at den blir hyppig brukt. Men her er da huset hennes. Det har jeg da også bygd fra scratch. Litt sånt rotten tre utom her, og det er litt sånn dark, om jeg kan si det sånn. Det jeg tenker, det er rett og slett å bare gi dere en liten sånn, ja, liten tour. Der har vi jo, woo! Da er det inn, det første vi kommer til, det er kjøkkenet. Et veldig enkelt kjøkken, og jeg ikke juksa med noe peng, bare så det er sagt. Så jeg er ganske blakk nå, for å si det sånn. Og så en stue, jeg har også ordnet litt sånn der ødelagt vegg, og det skal liksom være litt sånn dystert. Hun hadde ikke akkurat råd til, og så ordnet seg noe veldig stort etter at mannen gikk bort, og hun satt igjen med null peng. Det er forresten ikke lov å ha en jobb i The Black Widow Challenge. Jeg må tjene penger på å selge ting eventuelt. Inn den døra her, så er det sovrommet. Veldig enkelt. Og så stearinlys da, for å gjøre litt sånn romantisk stemning der. Og på andre siden av gangen her, så har vi badet. Det er også veldig enkelt. Svart, mørkt, ja, kvito og kvitvask da. Men i hvert fall, det var huset. Og jeg tenker egentlig bare at vi kan bare sette i gang, og jeg kan fortelle litt underveis når vi har startet opp her. Det som er saken nå, det er at, ja, dere ser at hun har lite peng, 379 simoleoner. Så hun må starte å ha litt grann peng. Men på veien dit så skal hun bli kjent med å finne seg en potensiell mann. Som hun da skal bli kjent, godt kjent med, og gode venner med, og få et kjempegodt forhold til. Og som hun da også skal få til å flytte inn, og de skal gifte seg. Når de har gifta seg, sånn utifra det ene reglementet som jeg følger nå, så skal de holde et middagsselskap, og det skal man minst få til sølv. Og da skal hun treffe en ny partner, mens hun er gift. Så skal hun treffe en ny potensiell partner. Og bli god venn med han, og få et godt forhold til. Og når de har kommet så langt at hun kan spørre om at han skal flytte inn, så gjør hun det. Og hun skal også sørge for at han daværende mannen tar hun i å være utro med den nye flammen. Og når han har gjort det, så skal da den daværende, den første mannen, dø. På et eller annet mystisk vis. Og så skal hun gifte seg med den nye, og så fortsetter det. Og det som er med ambisjonen, serieromantiker, det er at hun skal jo ha hatt 10 kjærester og så videre. Tror jeg, hvis jeg ikke husker helt feil, men vi skal starte med å ha en kjæreste. Gå på 2 dater. Det skal vel gå greit. Det er jo en del av å bli kjent, holdt jeg på å si. Men her har vi en... Nei, Dominic, ja. Ja, ja. Hvorfor ikke? Dominic, vet du. Han er jo i den verden her fra før av. Han er jo da også gift, hvis jeg ikke husker feil. Justin Delgado. Ja. Vi kan snakke med helst på han først, Dominic. Og så er det litt sånn delte meninger om hun kan gå etter de som er gift, eller om hun må gå etter de som er single. Jeg har bestemt da at helst ikke gå etter gift, fordi at hun skal også tjene penger på dette her, med å få disse nye mannfolkene i hus. Og hvis den mannen her da, som er gift, blir spurt om å flytte inn, og han flytter inn her, så vil ikke han dra med seg så veldig mye penger da, for å si det sånn. Hvertfall sånn som jeg har forstått det. Da vi kan bli litt kjent med han da. Spør om jobb. Hvem er hun?
Tanya og Trine Tia. Okay. Hun kan i hvert fall bli litt kjent, tenker jeg. Det skal det jo ikke. Og så, ja. Forhåpentligvis så kanskje kan få et romantisk forhold til han. Kanskje han kan bli det første offeret. Jeg kaller det for offer, for han skal jo dø. Til slutt. Spør om dagen. Nei, hvorfor er hun flau? Ubekvemt møte. Ja vel. Hvorfor blir flau over det? Jeg håper ikke jeg gjorde noe. Men vi må fokusere litt på at vi skal finne ting som vi kan selge og sånt også. Det er ikke lov til å male. Det er en regel. Hun må finne ting ute liksom, i verden. Sånn, grave og selge ting og diskutere og være flau. Vi kan jo gjøre det. Kan vi ikke det? Det ble litt sånn kleint det der. I morsom gave da. Prøv det. Og snakk om lav temperatur. Ja, ja. Hun har i hvert fall fått opp litt forhold til han. Men vi tar og går litt ut. Bare gå litt rundt omkring her. Nei, se på. Nei, jeg trenger ikke å se på den da. Grav. Bare sånn at vi kan tjene litt grann penger. Hvem er det? Darling Walsh. Tenåring. Ja, det tenåringen skal vi ikke gå etter. Det er noen som setter på en bank. Akira Kibo. Summer Holiday. Ja, vi kan jo gå så helst. Og det gjør jo ikke noe om vi blir kjent med litt flere, fordi at det er faktisk litt greit i forhold til når man skal ha bryllup og sånne ting, ha noen å be, for det er også veldig viktig når det skal være bryllup og sånt, at man har et skikkelig selskap. Man skal ikke bare trykke på å bli gift og så. Ja, man skal ha et ordentlig selskap. Vent, stopp en halv. Du vil jeg helst på. Nei, Jeffrey Landgrab. Ja, ja. Men skjær grimas med gærne øyne, se hvordan han reagerer på det. Kanskje han er litt sånn skøyaktig? Åja. Da gikk han. Det var dumt. Det hun fikk i... Kan hun selge det? Hun fikk en rosa kvarts. Da selger vi den. Litt penger. Bladfrosk. 10 kroner. Nei, 10. 10 millioner. Det er ikke akkurat så veldig mye å skryte av. Men det er jo flere plasser her. Grav. Se på løk. Nei. Det er jo litt greit å ha litt penger da, tenker jeg. Mann, det skal vi finne uansett. Det er helt sikkert. Om jeg klarer å få fattig i denne episoden her, det vet jeg ikke. Men for det var litt sånn forberedelser nå i forhold til å forklare dere om denne challengen her og sånn. Markus Flex, stopp en halv. Nei. Fikk jeg ikke til å snakke med han, eller? Nei. Ok. Den er grei. Men Markus Flex, han er litt utbrukt, for å si det sånn. Jeg synes han har blitt brukt i veldig mange forskjellige serier fra forskjellige folk. Så vi trenger ikke det. Kan du gå tilbake på toalettet, kanskje? Nei. Jeg må gå tilbake selv, ja. Gå på toalettet en tur. Se meg hvem er det. Det er Brittany Chow. Vi kunne jo gå til naboen. Det hadde jo vært en idé, kanskje, å helse på han. Vi starter faktisk med naboen, vi. Vi gjør det. Så drar vi til bolig. Alene. Etter at hun har gått på toalettet, så kommer seg hjem. Der ja. Jeg tenker det kan være en idé, og så bare starte med det nærmeste huset, og så jobbe oss utover. Og så ser vi om vi får... Da får vi besøkt han, så får dere se hvordan det ser ut i huset der også. De fleste husene har jeg lastet ned fra galleriet, men det er faktisk mange av dem jeg har lastet ned at de er umøblert, og så har jeg møblert dem selv. Så vi tar og banker på døra der. Hvorfor er du trist? Misunnelig. Åja, det er hardt å se lykkelige par når du ikke har noen kjæreste selv. Nemlig, der har vi Black Widow. Se om jeg kunne... Nei, jeg kunne ikke ta flørtet til introduksjonen. Jeg må ta... Det er bare å gå rett inn her. Her har vi da han Reginald Custard. Reginald, for et navn vi er kjent med. Her må vi bare sladre om naboene.
Vi må ta oss og sette inn nådestøte her nå, med å virkelig gi kompliment om hus. Han munter, så det. Snakke om lavere temperatur. Diskutere interesser. Vi må bli fort kjent med han nå, altså. Snakk om eiendomspriser. Han ser ut som en sånn eiendomsmegler, egentlig. Litt sånn pent kledd. Han jobber som persongjenskaper på Smog AS. Persongjenskaper. Det som er at jeg har også gitt de forskjellige som bor rundt omkring her, forskjellige jobber. Så det er ingen som går arbeidsledige. Og det kan jo være litt greit. Men kan hun slutte å være trist nå? Det er en etterligning. Se om han tar en spøk. Morsom historie. Jeg tar bare og så speed opp tiden litt her, og så bare får han til å bli ordentlig godt kjent her. Den første klemmen har kommet. Det lover godt. Nå skal jeg prøve å flørte litt med han da. Det er en grisevits. Kan prøve det. Åja, han likte ikke gaven. Ups. Men han er singel. Reginald er singel. Singel. Ok, gikk det ikke så bra det, eller? Hvorfor ble det sånn sur stemning her nå? Noen ganger så er det så vanskelig å bli kjent med folk. Men jeg tror han likte... Jeg vet ikke hva hun gjorde der nå. Men jo da, det gikk med litt flørting. Det er bra. Det kommer opp hjertet, vet du. Diskutere interesse. Kan ta det litt sånn. Ta det litt rolig nå, for det kan fort slå andre veien. Vet du hva? Vi tar B om å se på skyene. Fordi at med det, så går faktisk vennskapet deres ganske mye opp. Oi, for et klesplagg det der var. Det har ikke jeg gjort noe med da. Det der hadde den fra før av. Bare så det sagt. Men når de ligger og ser på stjernene, nei, ser på stjernene, så jeg ser på skyene, så, og hun er flørtet, gud meg, så blir de veldig fort kjent her på vennskap. Ja, og så tar vi og bytter nummeret, se om han vil det, kanskje. Nå sender hun en sms til han. Litt overdrevet, men ok. Og så får han en sms, åja, han likte det. Og et kyss tilbake. Perfekt! Beskriv ny idé. Ok, dette her går jo kjempebra. Ok, skal vi se. Vi flørter litt, sånn at han får litt sånn romantisk forhold oppi her. Del hemmelighet. Han tar imot flørtinga, det er bra. Og Victoria og Black Widow, hun begynner å bli veldig sulten da. Be om å flytte inn. Ja, vi gjør det. Hahaha. Fordi at, eller er det juks? Jeg vet ikke helt da. Nei, vet du hva? Jeg skal ikke jukse sånn, fordi at forholdet deres mye fortere hvis jeg gjør det. Så det skal jeg ikke gjøre. Bare fortsette å bli kjent med han, for vi har virkelig noe her nå, altså. Foreslå sinnssyk plan. Han skulle likt å vise den der sinnssyke planen hun egentlig har. Det eneste jeg vil nå, det er at de skal få opp det romantiske en god del også. Jeg tror også at de bør bli bestevenner, faktisk. De bør ha såpass godt forhold. At de bør bli bestevenner. Ja, jeg vet du er sulten. Jeg vet du er sulten. Nå går det over stokk og stein her. Vi drar hjem. Vi tar med oss han. For det er lov. Sånn, da har vi lurt han med oss hjem. Hvem som står her? Eric Lewis. Det jeg skal gjøre, det er å diskoppe et lite måltid her nå. Kanskje han blir å spise middag. Makaronimost. Det kan jo gå til henne at han blir her til middag. Måtte på do? Nei, han står i speilet. Han vil at det skal skje noe av det. Yeah. Ok, nå er de veldig gode venner da, så kan ikke vi ta flørt litt mer nå? Tror jeg. Første kyss! Yes! Kom igjen. Bli ferdig å spise da. Wow! Ja! Yes! We got him! Ok, det var kult. Det jeg skal prøve å finne da, det er at man kan bare være her. Altså, stay the night. Prøv å få barn!
Nei. Men ordnings kan de ha. Ordnings kan de ha. En, ja, nå må hun veldig på do da. Herlighet, hun kommer til å tisse på seg når hun er ferdig. Åh, kommer til å tisse ut. Nei, nei. Ok, da var det I gang. Ingen musikk, ingen lyd. Nei, det var ikke noe sånn. Det var bare sengeknirking. Ok, hun skal ikke sove etterpå da. Hun skal gå på do. Nå håper ikke jeg han drar etterpå. Det gjør han sikkert. Åh, nei, ha det. Jeg skal ikke si ha det. Kan ikke... Ja, han søv. Han søv. Tenk at du blir vårt første offer. Hvordan skal du dø? Det jeg egentlig litt sånn spent på hvordan jeg skal gjøre det. Det blir jo bare at jeg stenger han inn på et rom eller noe sånt, kanskje? Stenger han inn på sovrommet. Der, stopp. Ikke dra hjem enda. Ikke dra hjem. Spør om jeg henger sammen. Åh, stopp. Åh, han må på do. Åh, han må på do. Ja, da, du skal få gå på do. Så hun flørtet. Vi tar en... Vi tar å flørte. Men vi nødt til å få han I hus. Og vi så nærme nå at jeg tenker at når vi har fått ta han inn I hus og faktisk, jeg har en liten annen twist, kanskje. Og det det at når de får lov av seg, så kan de flytte inn. Det tenker jeg. Fordi at det jo egentlig ganske logisk. Og da får vi han innom hus, og da spør om hver kjæreser. Herlighet, har vi ikke spurt om det enda. Ja! Da har vi fått vår første kjæreste. Og han drar nå? Nei. De jo såpass nærme nå at... Ja, fri. Da blir det avslutningen på episoden. Vi frir, og får han til å flytte inn. Da vi godt I gang med den challengen her, tenker jeg. Vi har en lang vei å gå, da. Vi skal ha... Og stakkars, også stakkars mann. Jeg synes nesten synd på han allerede. Åh! Nei, ja, nei, ja, nei, ja, nei, ja, nei. Da tar vi oss og spør om han kan flytte inn, da. Og så går hun og legger seg etterpå. Åh. Nå den forlova. Det gikk veldig fort. Det tok en episode, så hadde vi vår første kjæreste, og det veldig bra. Jeg synes det litt artig å teste ut nye challenger, så jeg kjempeglad. Tusen takk til du som tipset om The Black Widow Challenge I kommentarfeltet på en av videoene mine. Fordi at det en challenge, jeg har vel sett noen andre YouTuberer har gjort det, men jeg har bare ikke tenkt på å gjort det selv, så det var veldig bra. Og kan bli artig fremover. Og nå flytter han inn, så da det jo egentlig, altså, let the games begin. For å si det sånn. Og jeg vil bare si tusen takk for at du så denne videoen her. Og hvis du ikke abonnerer på kanalen min enda, så gjerne gjør det. Trykk på abonner-knappen og den lille bjella, så får du varsel når jeg legger ut en ny video. Og sist men ikke minst, trykk gjerne en tommel opp hvis du liker denne videoen her. Så blir jeg kjempeglad for det. Da ses vi I neste video. Om det blir Black Widow, eller om det blir en kjendisfaktor-serie som jeg har. Så får vi bare se. Men vi ses! Ha det bra!